Det var så tøft med bombetokt om natta, og hangarskip og føreløse fly. Grafikkene i VG viste hvordan de snille rykket fram fra by til by. Det var så gøy med komiske Ali. Den mannen burde få sitt eget show. Den rollen burde skaffe ham en Oscar. Han var en artig liten bissevov. Når filmen er slutt, blir jeg alltid så trist. For da vet jeg jo hvordan det går. Så nå sitter jeg her og håper og tror på reprise til neste år. Jeg gråt en skvett av 12 år gamle Abbas, som ikke hadde armer eller kropp. Da ble jeg ganske rasende på Saddam. Den fyren skulle jeg jaggu banke opp. Men nå har kamerateamet pakket sammen. Kanonene og tanksene har parkert. En actionfilm kan aldri vare evig. Da er den ganske dårlig, ganske dårlig regissert. Men når filmen er slutt, blir jeg alltid så trist. For da vet jeg jo hvordan det går. Men det sto i avisa at kanskje det blir fra Syria neste år. Og et sted tenker noen ut et manus til fortsettelsen på filmen fra Irak. Der griper Shia Mullahene makten og lager en muslimsk fanatisk stat. De kaster okkupantene på sjøen med hjelp fra prestegutta i Iran. Og kvinnene får splitter nye burkas, ja akkurat som de fra Taliban. Men når filmen er slutt, blir jeg alltid så trist. For da vet jeg jo hvordan det går. Jeg får håpe